Du ser det. Chand og Jonas på trekspill. Dette er en del av Frelsesarméens grytekonserter. Og vi har to konserter hver dag, klokka 4 og klokka 6. Og i dag har vi æren å få ha Chand med oss. Det gleder vi oss veldig til. Disse konsertene gjør vi fordi vi trenger å samle inn mer penger til de som trenger ekstra jul, men også utover hele året. Ditt bidrag kan blant annet gå til familieferier for en familie som ellers ikke kunne dratt på ferie. Og i det året som var her nå, har vi hatt 105 familier totalt hele sommeren. Eller ja, utover sommeren da, selvfølgelig. Så ditt bidrag kan gå til det, og mye annet som Frelsesarmeen jobber med her i Trondheim. Du kan vipse til 78301, eller legge kontant i gryta som står der, eller litt lenger bak. Velkommen, lykke til. Kanskje jeg aldri behandlet deg så godt som jeg skulle. Kanskje jeg aldri sa deg det jeg skulle ha sagt. Kanskje jeg aldri så deg som jeg burde ha gjort. Og de tårene som grått for min skyld. Kanskje var det stedet når du trengte meg som mest. Kanskje var jeg forbi til å velge. Kanskje lar du meg henge på lov til å komme inn. Og vil du tro meg når jeg ser ikke kjøre det til dere som er ganske kalt, men som har lyst til å komme opp og minne til etterhengene der. Skulle jeg ha trøstet deg
synge om oss. Vi prøver. Hvor jeg skru tilbake tida og rett opp alle feil. Jeg har mine svake sider, men de gode er som om flere. Og du smiler imot meg og gleder igjen. Skulle jeg ha trøstet deg og sagt det vil gå bra i meg. Det vil gå bra. Tusen, tusen takk. Det er så trivelig å komme og spille opp for julegryta og Frelsesarmeen igjen. Det er noe som jeg har hatt en tradisjon med i en del år nå. Og så i år så er jo lov til å gi med glede og med hjertet. Det er så viktig. Og da jeg har sånn respekt for det arbeidet som Frelsesarmeen gjør. Og i år så er jeg jo faktisk et intervju med meg også i magasinet. I Krigstropen. Og så tenkte jeg at vi fortsetter fra Diamanten over til en sang som jeg skrev. Faktisk med inspirasjon i forhold til julegryta. Her kommer en låt som heter Vinternatt. Og smil kjem frem ved et kor som gjør drømmer.
skapelig. Kalt å spille gitar, ja. Det kan jeg bare fortelle dere. En med trekspill går det bra. Kjenner jeg? Men det veldig koselig at dere står her og kikker på oss. Det så trivelig. Jeg tenkte jeg skulle fortsette med en salme. Jeg var så heldig og fikk tonesett salmetekster av Jorolf Gjerstad, såkalt Snåsamannen. Og ga ut en plat som heter Viljens kraft. Tar tittelsporet fra den vi. Har du vilje til å hjelpe, får du styrke skal du se. I Guds nåde er det krefter, når du ber om det å få. All din gjerning før tusen takk. Helt ny julelåt. Det er så kaldt på fina nå at hvis vi får det til, men vi ser nå hvordan det går med stemningen. Hvordan går det med deg? Så har jeg tenkt å spille som heter «En annerledes juletid». Alt stort
Der spiller, de ikke på Spotify eller ute, ja, men de kommer neste år, håper jeg, på denne tida her. Men salmeplata, tenkte jeg vi skal presentere nåde derifra, for vi gir oss her nå. Du Herre som har nåde, og alt han nåde gir, så til oss som strever, som vi kjærlek ler. Herre, du har kjenne oss av himmelrikets kraft. Vi rettferd når mot deg i all vår vilje. Thank you.
som å nå det. Og alt kan nå det gi. Vær heim og bli din kirke. Ja, tusen hjertelig takk, Chand og Jonas, for den flotte konserten. Dere skal få et diplom for at dere har deltatt som grytemusikanter i år. Vær så god. Og takk til alle dere som har hørt på, og håper at dere også har sendt et bidrag. Billettprisen på denne konserten er ingenting, men du kan velge den frivillig. Du kan vipse til 78301, eller legge penger i gryten som står nær eller litt lenger bort, eller på en av våre andre plasser. Tusen takk for oss. Tusen takk, Chant.